Støre er med stortrener og Pamela, de er nødt til å spille kamp mot Fjøra. Det var jo målkalas her. Hvordan vil du oppsummere kampen? Nei, vi var gode i dag. Jeg fornøyd med at vi holder oppe høy intensitet og gode prestasjon i 90 minutter. Det sånn typisk kamp. Vi leter jo med fem mål etter 25 minutter. Og av og til så gjør du tingene halvveis når det sånn, men vi gjør det tingene på 100% intensitet i 90 minutter. Det jeg fornøyd med. Det jo første kampen på resten av vår sesongen. Hva tenker du om resten nå? Alle vet jo hvordan vi etter ferien. Vi gode alltid etter ferien, etter jeg kom i alle fall. Så jeg håper bare at vi holder opp trøkk resten av sesongen og plukker flere trepoengere. Det var i grunn av det, så takk skal du ha, så får du lykke til videre. Ja, tusen takk, i like måte.